må være her I nærheten. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stoppe det. Hva har skjedd? Skadet du deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Vent! Jeg leter fortsatt. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe
ditt for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over blod. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?